President, jeg tillater meg å stille følgende spørsmål til næringsministeren. På Vestlandet har vi nå en situasjon med økende arbeidsledighet, spesielt på grunn av situasjonen med nedskjæringer innenfor olje- og offshore-sektoren. Da er det viktig med en aktiv næringspolitikk som kan stimulere til en ny type aktivitet som et ledd i det grønne skiftet. Vil næringsministeren ta initiativ til en gjennomgang av regelverket og virkemiddelapparatet knyttet til skipsbygging for å stimulere til at flere skip kan bygges i Norge, for eksempel fiskebåter, brønnbåter, ferger og båter tilrettelagt for vindkraftutbygging? Statsråd Mæland. President, fall i oljeprisen og lavere aktivitet i petroleumssektoren har alvorlige konsekvenser for olje- og gassrelaterte næringer. Dette er viktige næringer som står for en høy andel av sysselsettingen i Norge, spesielt langs kysten. Samtidig konstaterer at oppgangen i ledigheten heldigvis er noe mindre enn man kunne få inntrykk av. Det kan også tyde på at de grupper som er rammet er etterspurt arbeidskraft, og at mange derfor har fått ny jobb. For å bidra til at bedriften i større grad skal ha mulighet til å beholde tilknytningen til permitterte arbeidstakere, la regjeringen i revidert nasjonalbudsjett for 2015 frem forslag om at perioden der en bedrift må betale lønn til permitterte arbeidstakere reduseres fra 20 til 10 dager. Perioder der en ansatt kan motta dagpenger under permittering foreslår vi økt fra 26 til 30 uker. På fredag la jeg også frem regjeringens maritime strategi. Her foreslår vi en rekke konkrete tiltak for å styrke konkurransekraften til den norske maritime næringen. Og allerede samme dag som jeg la frem strategien, fikk vi varsel om et 20-talls skip som ville flagge inn til NIS. Vi varslet også der endringer i anbudsregimet for ferger, slik at vi tar i bruk lav- og nullutslippsløsninger, hvilket bidrar til innovasjon. Målet vårt er å beholde og videreutvikle en sterk maritim næring i Norge. Norske rederier med lokal forankring er en god garanti for aktivitet også ved norske verft og i leverandørindustrien. Vi har gjort endringer i GIEKs vedtekter, slik at ordningene blir mer lik de private banker tilbyr. Og endringen vil føre til at verftene kan inngå flere kontrakter om bygging av skip i Norge. Senest i går møtte en representant på Nord Shipping som bekreftet at deres verft ville benytte den endrede ordningen til å gjøre en beslutning om bygging av skip. Og så er det slik, som jeg også sa til representanten Omland, så gjennomgår vi det statlige virkemiddelapparatet, og i lys av det arbeidet så er det også naturlig å se på hvordan vi bedre kan innrette både generelle og mer bransjespesifikke innovasjonsprogrammer. Denne næringen gjennomgår omstilling og endring. Det er ikke unntaket for denne næringen, det er hovedregelen. Botten. Ja, president, jeg takker for svaret. Og jeg må jo si at det er jo en krevende situasjon vi står overfor i forhold til ledigheten, uansett hva statsråden sier. Og vi må ta innover oss at vi må legge om og bygge opp ny kompetanse, slik at verftet også er i stand til å ta de utfordringene og mulighetsrommet som ligger der fremover. Når det gjelder regelverket i forhold til permitteringsordninger, så har jo vi vært innstilt på å gjøre de grepene mye raskere enn regjeringen, så veldig glad for at de kom med det. Men når det gjelder den maritime strategien, så vil jeg utfordre statsråden i forhold til hva er det man treffer spesifikt i forhold til den situasjonen man står overfor i forhold til offshore-næringen. Hva gjør man i forhold til regelverk knyttet til muligheter for vindutbygging og eventuelt nye typer båtbygging som ligger til rette der? Statsråd Mæland. Ja, president. Jeg prøvde ikke å si at situasjonen ikke er alvorlig. Den er alvorlig, og for alle de som rammes er den veldig alvorlig. Det jeg prøvde å si er at maritim næring gjennomgår en omstilling. Det har de gjort gjennom flere hundre år. Og det får vi bekreftet da, når vi snakker med næringen, er at dette skal de igjennom. Og det er akkurat nå de satser på å utvikle nye produkter, ny teknologi, som skal gjøre oss konkurransedyktige internasjonalt. Da er det viktig med maritim kompetanse, slik vi la til rette for å styrke på fredag. Det er viktig med næringsrettet forskning, slik vi har styrket gjennom alle budsjett, og senest nå i revidert nasjonalbudsjett. Slik at vi legger til rette med ordninger som skal bistå til
til omstilling, og som skal hjelpe bedriftene til at den omstillingen skjer fortere enn det vi hadde håpet. Når det gjelder offshore-næringen, så vet sikkert også representanten at det har vært en overkapasitet i den flåten. Den må nå ned, og det kommer denne situasjonen til å bidra til. Men næringen sitter ikke stille, de utvikler ny teknologi. Botten. Ja, takk, president. Jeg mener at utifra det første spørsmålet jeg stilt, så ønsker vi å ha en gjennomgang av regelverket for å se på hvilke muligheter man har for å bygge ferje og vindkraft, altså båter som er tilpasset vindkraftutbygging og så videre i fortsettelsen. Men hvilke type ordninger ser man for seg at man kan være med å bygge opp under? Hvilke er det i forhold til innretninger på rederiskatteordninger, offshore kontra vind? Hvordan går man inn i forhold til anbuda for å stimulere til at vi faktisk får bygd ferjene her i landet kontra Tyrkia? Og ikke minst den ombyggingen vi må ha på kompetansen, for regjeringen har jo lagt om regelverket i permitteringsordningene, men ikke ført opp spesielt aktivt i forhold til NAV og hvordan man kan i en permitteringssituasjon hvordan man skal bygge om den kompetansen. Statsråd Mæland. Ja, president, jeg nevnte helt spesifikt endring i GIEK som gjør at det tas andre beslutninger denne uken enn det gjorde tidligere i vår knyttet til bygging i Norge. Så helt konkret så er det gjort endringer der. Helt konkret så varsler vi også endringer i anbudsregimet som gjør at staten skal bidra til innovasjon, slik staten også gjorde når man fikk bygget batterifergen Ampere. Dette er en måte å benytte vår innkjøpsmark til å bidra til innovasjon og utvikling. Og kombinert med det så styrker vi de ordningene som verftene helt konkret kan søke på for å få økonomisk bidrag til å gjennomføre ordningene.